det er klart. Skal du telle da, når du har vårt ønske, du? Ja. Er det klart? Jeg må treffe deg en gang da. En gang. Det ligger kulere i magasinet mitt. Okay. Jeg skal sikre lav. Ja. Men det er ikke sikkert at du treffer slåst. Nei. Okay, er du klar? Ja. Å, sjanse! Ah!